kommet til et av handlesentrene som florerer i Norge. For at folk er jo veldig glad i å handle, selvfølgelig, spesielt på lørdager. Og det som er spesielt i Norge er jo at disse handlesentrene har jo nesten bare norske merkevarer. For eksempel Narvesen, der man selger aviser og alt som har med presse å gjøre. Men også som dere ser, i motsetning til polske eller andre handlesentre i Europa, så har man stort sett klart å bevare norske produkter og norsk handel. En av de største kjedene, Obs for eksempel, er jo veldig kjent for alt mulig sånn kooperativaktig, nesten sosialistisk metode å selge ting på, for de er jo en slags sånn, hva skal jeg si, kooperativ, nettopp Coop og Obs. Og som vi ser, så er sentrene veldig populære. Da har man selger både lokale produkter, men også et utvalg av spesielt ferskvare som floris, som ja, andre mat og ekspress og sånt. Vi har jo da også flere klesbutikker, eller Gullfunn, som er ekte da gullsmed eller andre produkter som også lages i Norge. Man har jo da før produsert mange tekstiler i Norge, det gjør man dessverre ikke i dag. Så tekstilbutikkene er jo da i hovedsak da dominert av utlandske produkter, men ikke denne som vi skal se her, for at denne her butikken for eksempel har jo veldig mange ting som er sydd også i Norge, eller ligger på norske hender, som Princess. Det finnes også en annen som heter Kid. Hva skal jeg si? Mange andre butikker som dere ser minner ikke om de store kjøpesentrene i Europa, bortsett fra noen veldig få. Men bokhandlene er veldig kjente, eller ja, alle andre butikker som har med mat å gjøre. For at Norge har jo veldig høye rett og slett momspriser på utlandsk produserte varer, spesielt matvarebransjen. Så, har du lyst til å handle i Norge, bør du handle norsk. Apropos handle norsk, spesielt i matvarebransjen, vi står foran Rema 1000-butikken, som er da meget kjent norsk da matvarekjede, kanskje billigst også, også kjent i Polen. Og her selger man store ting som er produsert i Norge. Det er jo alt av ferskvare, men det er veldig liten i import. Fordi at for eksempel importerte franske oste har jo over 233% ekstra rett og slett moms som er pålagt, fordi at det er jo utlandsproduserte matvarer. Man verner om norske bonden. Men det som er helt, helt utenom det vanlige i forhold til europeiske forhold, er jo såkalt vinmonopolet i Norge, Systembolaget i Sverige. Det vil si, du får ikke kjøpt sterke alkohol i Norge enn 4,5%, fordi at hvis du skal ha vin eller noe sterkere, vodka andre steder, så må du faktisk til vinmonopolet. Og vinmonopolet selger naturligvis ikke veldig mye norskproduserte viner og sånt, men de har fullstendig monopol når de drikker varer. Er ikke det helt utrolig? I dagens EU-tilstander, det er fremdeles vinmonopolet i Norge, og du får ikke kjøpt noe andre steder da enn i taxfree-butikker eller vinmonopolet, hvis du vil drikke noe som er sterkere enn øl. Hva synes du om norske kjøpesentra da? Det er stort sett norsk produsert, ja. Et par ord til mikrofonen. Her står vi med Ove da. Vi har jo felles interesse for vin i hvert fall, ikke sant? Ja. Og kona, ja. Hei, ha det koselig i dag da. Ja. Hyggelig handel på lørdagen. Og da avslutter vi med noe som ikke bare er mat og drikke, men også veldig mange butikker i Norge som selger alt mulig annet, da, hummer og kanari, som Nille for eksempel, det er Europris og flere andre, og det er også norske kjeder. Så hvorfor ikke gjøre som i, ja, nordmenn gjør, og holde handelen på norske hender da? Så apropos andre varer og sånn, vi har nettopp handlet elektronikk på Elkjøp. En Elkjøp er jo den butikken som
rett og slett overgår alle andre, for vi får jo til og med servert ekte norske vafler. De frister med noe som er umulig å motstå, og det er jo tradisjon i Norge å friste med vafler på kultur. Ja, kultur. Og hvorfor serverer dere vafler i dag? Nei, vi feirer lørdagen da, så er det noe ekstra å tilby våre lojale kunder også. Ikke sant? Ja. Og det er vi, for at på denne måten så kommer vi være tilbake og tilbake og tilbake igjen. Så tusen takk for deilig vaffel. Vi skal snart smake den da. Takk. Tusen takk. Sånn. Og da er egentlig jobben gjort, så lar vi bare den gjøre sin greie, så er vi mål snart vi. Vaffelteknikken brukes på ulike markeder, men også i butikker, men også noe som alle i Norge elsker, fordi at det minner om en veldig lykkelig barndom, og det får vi oppleve selv hos Elkjøp i dag. Tusen takk for vaffel, jeg skal snart smake den. Da har vi nettopp gått ut fra Vinterbro Handelssenter, som er et av de største, i hvert fall i Syd-Norge. Og det er jo veldig mange av dem. Den ligger jo i nærheten av Oslo. Det er veldig mange andre som da rett og slett er et sted hvor folk ikke bare handler, men hvor folk møtes. Så vi har jo nettopp smakt på fantastiske vafler, servert på Elkjøp-butikken. Men det som seg hører og bør, er jo også avslutte besøket med hva? Norske smultringer. For at det er veldig populært å faktisk spise sånne nystekte smultringer som stekes hele tiden. Så det er mange attraksjoner og aktiviteter. Kjøpesentrene er jo blitt stedet hvor folk rett og slett ferdes for å ikke minst ha hyggelig tid sammen og også smake noen norske spesialiteter, som denne her bak meg, smultringer. Vi har jo avsluttet handletur i Norsk Kjøpesenter og har jo skaffet oss det aller nødvendigste, det vi ønsket å kjøpe, det er mange tilbud og så videre. Men på en så fin dag som dette, det er jo en super lørdag, en dag i oktober, veldig varmt, fin sol. Det er veldig fint å trekke seg tilbake til naturen, for at Norge er jo først og fremst det landet som er videnkjent for sine utrolige naturressurser. Det er vann, det er skog, det er innsjø, og det er jo perfekt vær om høsten også. Høsten er også vakker i Norge. Høsten er jo tid for fjell, for ulike andre arrangementer, for det er mange festivaler. Det er jo også tid for ettertanke. Men først og fremst så forbereder vi oss for vinteren, så vi høster av naturens spiskammers og lager ulike produkter som vi skal nyte hele året rundt senere. Høsten er også sesong da for blant annet lammekjøtt, som vi skal kanskje snakke om en annen gang. Men norske matvarer som lam, som fisk, er jo virkelig verdensklasse. Men vi har jo også, ja, veldig egnet sesong for ulike høytidige arrangementer, som konfirmasjoner, men også bursdager. Så nyt Norge til det fulle, også om høsten.